Ok. Jeg ganske overtrøtt. Klokken 6 om morgenen. Jeg står på IKEA I Reykjavik på Island. Og vi akkurat ferdige med å spille inn musikkvideo til sangen Trend. Til platen min som kommer ut 14. februar. Her får dere en liten teaser behind the scenes thing som jeg har laget med iPhone min. Nå vi I gang med å filme, og har kommet ganske langt I fotballscenen. Det ser utrolig bra ut, og Iris vanvittig dyktig. Neste scene. Early 40 hipster Reykjavik stuff. One people, for eksempel. Ok, klokken 2:30. Vi kom til set nummer 3, som stuck up cocktail party, uptown kind of stuff. Folk begynner å bli litt overtrøtte. Jeg drikker bare øl og ser på, så det blir litt rød her. Og jeg skal ild etterpå, så det blir fint for meg I noen tider, cirka. Let's go! There's a word you might have